Hei, jeg heter Leif og bor på Vågstrupveien 3 i regi av Blå Kors. I kveld er det jo festaften i Blå Kors i byen, og det gleder jeg meg veldig til. Jeg har vært med flere ganger før, og det er noe av det som gir litt guts i at vi kan reise ned til byen og ha det litt trivelig sammen med andre beboere. Jeg heter Trond Furseth, og jeg jobber her i Blå Kors. Jeg har ansvar for samarbeidspartneren inn til helaften. Jeg har jo bakgrunn med rus og andre utfordringer. Min vei inn til Blå Kors var at jeg var på Halvveishuset, som ligger via vi med Blå Kors. Og etter det så begynte jeg som tidlig vår. Det som betyr mest for meg, det er den tilliten jeg har fått her i Blå Kors. Jeg har fått et annet liv, vil jeg si. Så det betyr egentlig aller mest å kunne jobbe med mennesker. Det er hjerterom her i Blå Kors, så jeg håper det at du skal senke skuldrene og kose deg i sammen med oss andre her i kveld. I Blå Kors. Altså, det var så stusselig i fjor å ikke være her. Jeg var ordentlig grumpy den der. Ja, du var ordentlig høygravid. Dette er den aller beste plassen for oss å være når vi liksom begynner å telle ned til juleturnéstart. Ingen andre plasser vi gir konsert som det blir denne stemningen her. Og er det noen dager som vi kanskje synes er litt tungt, så kan vi huske på Blå Kors. Takk for at du kom. Bra, god jul, ja. Hva har vært det beste da? Sangen og musikken. Ja. Absolutt. Ja. Som fører til den gode stemningen. Ja. Så maten kommer i andre rekker. Ja. Så stemningen og sang og musikk først. Alt er veldig bra. Veldig bra. Kommer du neste da? Kommer igjen, alltid. Åh, tusen takk.